Innslaget fra Sola fotballklubb blir presentert av Stangeland, AEC Toppauto, Østerhus, Atea og Coop Megasola. Dette er SR-Bank Mini Arena, den nye kunnskapsbanen til Sola fotballklubb, som vi bygger sammen med PST Sportsanlegg og Stangeland. Akkurat nå så nærmer oss det tidspunktet der en skal ha kantstein rundt banen og fylle helt ut for å få lysmastene. Og så kommer kronen på verket, nemlig splitter nytt kunstgras. Og Ole Martin Aas, du representerer jo PST Sportsanlegg. Hva type kunstgras skal Sola fotballklubb få på Sola? Sola skal få et veldig slitestert og godt kunstgress med veldig gode spillegenskaper, som egner seg godt for en bane med mye bruk og mye aktivitet. Hva type anlegg er det vi får? Dette er et nytt anlegg som er bygd på det vi kaller for tørrbaneprinsippet. Hva betyr det for de som ikke kjenner til hvordan vi bygger banen på den måten der? Ja, kort fortalt så er jo det at vi ønsker vannet vekk, ikke ned i grunnen som ligger under banen. Så vi legger en tett duk, drenerende ped, som skal få vannet ut i siden og ut i grøftet og ut i komma og så vekk. Så sånn sett skal banen være idiotsikker i forhold til det at det skal bli setning og sånt, med at han skal være helt tørr. Under. Og så er det miljøfokuset, for dette blir en miljøvennlig bane. På hvilken måte? Nei, det skal jo lukkes inne, det vil si at granulatet skal ikke forsvinne ut. Det at man har rister og alt sånt i sluset skal gjøre at granulatet skal ikke forsvinne ut der. Så det er det forbundet og departementet anbefaler, og der har Sola gjort akkurat de riktige tingene som man skal gjøre med en kant for å få et lukket anlegg. Til og med LED-lys? Ja, det blir tipp-topp. Altså, det her er som en topparena å regne. Så ja, nå er det bare aktiviteten som gjenstår når anlegget er ferdig. Datoen for åpning er egentlig 1. mai, men med satser på at vi skal bli ferdige til rett etter påske. Så er det bare å glede seg, og det er ikke Ole Martin sin firmabil som står i bakgrunnen. Nei, men det kan fort bli det etter hvert.